feed. En bygdis fra bygden mi som har bodd i byen ei tid, låg og gret i sofaen min etter heimlengselen sin. Han sa, skulle klart med lenge på 20 sau og flatbrødsål, et lite bruk pakker jeg vel herifrå. Klukka 12 kom eksen min og plaga hus med syken sin. Hun var sur og sa det var over nå, det har vært slutt siden 92. Hun sa, før ville du tenne på ting, nå har du sykkel med vesku på, luggen er tunn og feit er du og feiging. Kamerat fra Kristiansund som var visna burt ei stund, spratt på bordet som ei fjør. Han ville prate ved Gud sjøl. Han sa, om det er slik at det får eit liv til, hvorfor må eg døy da først? Veit ikkje heilt om eg har lyst å prøve det. Lars er grov og rund, han satt ved siden av Kristiansund. Og under middagen skiftet han karakter. Han begynte å kalle seg Versleper. Han sa, er det i orden at det søv her i natt? Kvelden og månen gjør meg redd. I mørkret har så mye skjedd fort og brått. Mens månen henger og skin, høyre er at eksen min feier bygdisen fra gal og grunn. Grise Lars til Kristiansund. Jeg tenker, ha jeg jammen fått det til. Ingen jeg kjenner slik de skal, og resten kan drite og dra. Takk for.